Okay, Bentley. Murray og jeg på vei i stilling. Tror du fortsatt at du kan rive ned noe så stort? Man trenger ikke å være ingeniør for å finne ut hvordan man skal sprenge en bro. Jeg starter med å plassere ladninger på alle de nedre klampene. Når konstruksjonen blir ustabil, skulle låseringene på de øvre klampene falle av. Og da kan jeg bombe alle de øvre klampene. Og da faller hele greia sammen. Bare vær forsiktig når den blir ustabil. Vi må ha hjernen din i god behold. Jeg må bombe alle de nedre klampene, før jeg kan ta noen av dem her oppe. Det var en. Åh, broa begynner å smuldre. Jeg må se opp for fallenstein. Bare to klamper til her nede. Bare en klamp igjen. Det var den eneste delen. Nå kommer hovedbærbjelkene. Lykke til!